Hei alle sammen. Lys og salt nærmer seg med stormskritt. I år så kommer en av workshopene til å handle om bønn. Det går over 2 dager. Dag 1 så ser vi rett og slett på hvordan du kan få et fungerende bønneliv. Enten du føler at du ikke har kommet i gang med et bønneliv, eller du er godt i gang. Vi kommer til å se på hva Guds ord sier om bønn, og vi kommer til å ha en praktisk tilnærming der du får råd og tips om hvordan du kan legge opp en stund i bønn. Dag 2 så kommer vi til å se på det som har med bønn og vekkelse å gjøre. En professor i kirkehistorie, James Edwin Orr, Billy Graham sa om han at han var kanskje historiens beste kapasitet på dette med bønn og vekkelse. Han sa det at historien er taus om vekkelser som ikke har startet med bønn. Med andre ord, alle vekkelser har startet med bønn. Og vi skal se på en del av de vekkelsene som har vært i historien, og hvordan bønn har spilt en sentral rolle. Og vi skal gå til Guds ord og se hva Guds ord lærer oss om bønn og vekkelse. Så hvis dette vekker appetitt hos deg, så få med deg de seminarene.